Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3. HFK har sluppet inn 11 mål på to kamper. Mot KBK så forsvarsspillet ut som en sveitserost. På onsdag kjøm Brann til Kolalai. Sitter da med Andreas Lie. HFK, Andreas, bunnsolid i fjor. Godt forsvarsspill. Så nesten mulig ut å score på. God siste skanse bakerst. God kommunikasjon. Bra struktur. Hvordan har det vært å stått i mål de to første kampene for Ålesund? Nei, det har vært en frustrerende to frustrerende kamper. Det har vært mye sjanser imot og mange mål imot, så det har vært veldig frustrerende. Og som du er inne på, så var vi veldig solide i fjor, og vi har nesten slått inn halvparten av de målene vi slått inn i hele fjor på de to første kampene. Så at det er et eller annet der som vi må endre på så fort som mulig, det er det ingen tvil om. Men så er det det å finne nøkkelen til det da, det enklere sagt enn gjort, men vi gjør vårt beste og forhåper at vi kan ha en bedre prestasjon mot Brann i morgen. Andreas, en av de spillerne i dagens HFK-stall med mest erfaring, mange tippeligakamper bak deg. Hvorfor snur dette her mot Brann, Andreas? Jeg tror på at vi snur dette her mot Brann, for vi er på en måte mange måter heldige at det kommer en kamp så kjapt etter en sånn ydmykelse mot Kristiansund. Og vi er veldig gira på å slå tilbake. Og du også, som har spilt fotball i mange, mange år, med den erfaringen du har, vet at i fotball så er det små marginer. Det er små endringer skal til. Men først og fremst tror vi må ha en gjeng sultne spillere der ute i morgen, som er på tå hev, og som er sultne og har lyst til å gå ut på banen der, og med brystkassa fram. Og så får vi se om vi har klart å trykke på de riktige mentale knappene inn mot Brannkampen. Ja, for fotball snur fort, Andreas. Og hvis han treffer de riktige knappene, så er det ikke mye som skal til for at Ålesund ser ut sånn som de gjorde store deler av fjoråret. Nei, det er helt enig med det. Det er ikke mye som skal til. Og de som har vært med i fotballen vet at, og vi har vist tidligere også, både i 16, 17 og 18 i grunn, at det er små marginer og det er små endringer som skal til før at det flyter litt. Det kan være en god opplevelse, det kan være litt av taktisk endring. Det er små marginer, så vi får bare prøve å finne de rette løsningene. Hvilken type kamp er det som venter Ålesund mot Brann? Hva type lag er det som kommer hit? Det er et lag med stor dødballkraft. Det er et lag med mye hurtighet fremover. Og det er et stort, robust lag som er solide og er veldig opptatt av andre baller, kommer tidlig inn bak oss. Så Brann har flere strenger å spille på, så vi må prestere opp mot aller, aller beste hvis vi skal få med oss noen poeng fra kampen i morgen. Da har vi fått besøk av Bjørn Erik Melland. Bjørn Erik, fortell litt om rollen din i Ålesund. Ja, rollen. Nå har jeg jo vært sportslig leder i vel 3 år. Og det er litt todelt. Det er jo viktig å se de lange linjene selvfølgelig, men også hverdagen tar jo mye tid. Og vektingen der de siste 2-3 årene har vært mye hverdag, men vi også jobber mye med hvordan vi skal se ut på lang sikt da, om 3-4 år. Så det er litt sånn todelt. Og innenfor hverdagen så er jo det er mye å ta tak i. Det handler om å legge forholdene til rette for trenere. Gode surfer, så gode rammebetingelser som mulig. Vær med, observer. Det handler om spilllogistikk. Ja. Det er en ganske massiv jobb. Litt om spillerlogistikk, Bjørn Erik. Lars Brukvold fornøyd med stallen før året. Trengte kanskje en spiss. Hva gjør at denne stallen her tar nok poeng i Eliteserien?
Nei, det er mye kvalitet i stallen. Vi har en fin sammensetning med ulike kvaliteter, ulike typer, ulik alder. Det er sultne folk. Det er en gruppe som har det bra sammen. Vi har rutine, isbød, unge, sultne spillere. Altså, på mange måter er jo stammen videreført fra i fjor. Selv om vi de tre siste årene har hatt for stor utskiftning i stallen i forhold til hva vi ønsker en ideell verden. Vi har mistet 2-3 spillere som spilt mye hos oss i fjor, som vi har erstattet med litt yngre, sultne typer, som jeg tror vokser inn i Eliteserien nå og blir veldig viktig for oss. Så jeg tror både vi har et bra antall spillere, og vi har en god mix i gruppa som jeg tror tar Eliteserien med storm etter hvert. Ålesund har valgt å sende vekk 2 unge profiler. Vebjørn Hoftil, som gikk til Odd. Sondre Fet, som nå er gått til Bodø/Glimt. Begge to har hatt ganske bra med tippeliga-erfaring. Hvorfor har Ålesund valgt dette? For å ta Vebjørn først, da, så var jo det etter 2017-sesongen, og Vebjørn var veldig, veldig tydelig selv på at han ønsket det. Og da endte vi med at det var greit. Vi syntes det var fair. Vebjørn har vært der lenge. Det er ikke sånn at vi nødvendigvis skal tviholde på de lokale spillerne. Vebjørn var veldig tydelig på at han ønsket videre da. Og det synes vi var greit. Da fikk vi på plass en pakke som gjorde at vi aksepterte. I forhold til Sondre, så har jo... Det var litt det samme med Sondre. Bodø/Glimt kom på banen, ville veldig gjerne ha Sondre. Vi har våre rammebetingelser der og da, som gjorde at vi på mange måter ønsket veldig sterkt inn en spiss for bedre balanse i laget. Og med Sondre da ut, så gjorde det mulig for oss. Samtidig så var også Sondre veldig tydelig på at det der var noe han ønsket. Sondre har vært der lenge, han har spilt masse, men er på en måte foreløpig ikke. Han var ikke førstemann som ble plukket på midtbanen hos oss. Og da er det litt ansvar, ligger et ansvar for oss overfor de lokale spillerne, at kanskje må Sondre ut, komme seg litt ut av byen, få et nytt miljø for å kunne ta det siste steget. Men i diskusjonene med Bodø/Glimt så var det veldig viktig for oss å sikre Sondre og oss selv også. Sånn sett så er lån med en opsjon, så var det en avtale vi ønsket hvis vi skulle være med på det her. Er det muligheter for å hente Sondre tilbake i løpet av sommeren? Nei. Sondre blir Bodø/Glimt ut sesongen. Når Ålesund er kommet i Eliteserien, så skal vi møte Brann på onsdag. Kjemper vi nå om de samme spillere? Ja, det er klart. Det gjør man for så vidt. Det gjør han, men i Norge så gjør man jo det. Det er ikke sånn at Brann er større og er Brann større og sterkere enn Ålesund enda? Ja da, vi vet jo hva hylle vi kan plukke spillere på definitivt, og det er klart Rosenborg har si hylle, Brann har for så vidt si hylle, og vi har til en viss grad vår hylle, så vi må jo finne vår måte å rekruttere spillere og Obos. Nå har vi jo hentet Castro fra Obos for 2 år siden, og vi har hentet Simen nå. Og det er jo en viktig arena for oss, og det vil si at vi må søke for å ha god kontroll der. Og så er det sånn at det kan være spillere som passer inn i Brann sin måte å spille på. Det kan være andre spillere som passer inn i vår måte å spille på. Det er klart, det er ekstremt mange spillere, både i Norge og ellers, ikke minst ute, som er gode nok for ÅFK, isolert sett. Men det er ikke så mange som er gode til akkurat det riktige som vi er ute etter til enhver tid. Fotball snur noe fort, Bjørn Erik. Hvorfor snur du mot Brann på onsdag?
Det snur på grunn av at vi nå har hatt to kamper der vi virkelig har hatt en realitetssjekk. Jeg tror spillere og alle er veldig, veldig klar og revansjesugen på onsdag. Jeg tror vi får se et helt annet HFK-lag i måten vi fremstår på onsdag. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre og Berongve, din klubbspesialist i Smibakken 3.